Hei, nå skal vi lage en liten krets som subtraherer to tall. Nå skal vi subtrahere ved hjelp av multisim. Det er vanlig å subtrahere binært ved å bruke toers komplement. Hva er toers komplement for noe? Vel, la oss starte med et binært tall, 01011. Det første vi må finne er eners komplement av tallet. Det er bare å flippe disse bitene her, sånn at når du har en ener, så blir det en nuller. Har du en ener her, så blir det en nuller. Nuller her gir en ener her gir en nuller, og en nuller her gir en ener. Og så legger du til 1 for å få toers komplement, og da ser du at du får 0 her pluss 1, og får 1 her, og så har du ikke noe moment der, så da får du 0, 1, 0, 1. Så det er altså toers komplement av det tallet som vi hadde her oppe. Når vi skal ta og subtrahere med toers komplement, så følger vi denne fremgangsmåten som vi ser her. La oss bare se på binær subtraksjon, som vi kunne gjort på samme måten som vi gjør når vi driver på desimalt. Da kunne vi holdt på denne måten og fått dette tallet ut. Men da det er mye lettere for en datamaskin å addere enn å subtrahere, så bruker en også toers komplement. Og da har du den såkalte minuenden, det tallet du skal trekke noe ifra, det har du øverst her. Og så har du subtrahenten som skal trekkes ifra. Det skriver du da på toers komplementsform, for å få vekk denne minusen der, og da er det altså dette tallet vi skal trekke fra, 01011, på toers komplementsform, så skrives det sånn, og det er det du ser vi har gjort her, og så er det bare å plusse sammen, 1 pluss 1, det gir 0, og 1 i mente, 1, 0, 0 gir 1, og så har vi 0, 1 gir 1, og så er det 0, 0 gir 0, og 1 og 1 gir 0, og 1 i mente og der. Og da ser vi at disse resultatene er like hvis vi forkaster dette øvre mente. Så vi kan heller bruke toers komplement enn vanlig subtraksjon. Så har vi allerede laget oss en adder som kan ta 4 bit fra to steder, og addere de sammen og gi oss summen ut der. Denne C1, den henter mente fra tidligere beregninger, og så her kommer mente ut. Og det vi gjør, det er at vi tar og sørger for at dette tallet kommer på toers komplementform inn i adderen, og dermed så kan vi bruke denne adderen til å subtrahere med. Og vi ser her, hvis vi velger select lik 0, så vil den oppføre seg som en normal adder, for da vil det komme 0 på alle disse her XOR-portene, og da er du altså her, 0, 0 fra select, og da ser du at det som kommer inn på B-ene her, som 0 eller 1, det vil gå igjennom som 0 eller 1. Så da, hvis select er lik 0, så skjer det ingenting med disse benene. De går rett inn, og da får vi vanlig addering. Hvis select er lik 1 derimot, så er vi her, og da ser vi at de bytter. Da får vi invertert disse bitene. Det er eners komplement, og så er den select 1 som går inn her, gjør dette, at dette tallet da blir toers komplement. Og så kan vi addere og få til subtraksjon på den måten. Vi starter med å hente en hierarkisk blokk fra filen, og den vi trenger er jo våre 4-bit adder som vi har laget tidligere. Den plasserer vi der, og så har vi puttet opp dette sånn at vi husker dette vi trenger i tillegg. Og så begynner vi med å hente inn en del x-år som vi trenger. 4 i tallet. Vi kobler denne her mente inn, C0, til
disse X-årene på det ene beinet, så lager vi oss en ny hierarkisk blokk. Den kaller vi for subtraktor N-adder. Den har 9 innganger og 5 utganger. Så kopierer vi alt vi har her, for det skal vi ha inn her i denne subtraktoren N-adderen. Og vi åpner den, kopierer inn, og så kobler vi alle inngangene her til A1, A2, A3, A4, kobler vi inn til A1, A2, A3 og A4, B1, B2, B3 og B4 går inn i denne her X-årene her, og så er det select, den kobles til det andre beinet på disse X-årene, samt at den går inn på denne mentinngangen, og så har vi da disse sigma-utgangene, de knyttes til Y1, Y2, Y3, Y4, og så er det mente ut som er C4. Og da har vi laget oss en subtraktor, en adder, og så må vi se om den oppfører seg på samme måten som det som vi puttet inn. Da ble det litt spaghetti her, for å si det mildt. Så det vi har her, det er den som vi startet med, subtraktor, nei, det er den som vi har laget, subtraktor en adder, og da kjører vi inn og får ting ut, og her er det som vi lagde, som var grunnlaget for subtraktoren adder, med disse X-årene på utsiden. Så har vi puttet på litt lysfest her, for å se at det kommer riktig ut av denne X-åren. Jeg skal være så ærlig at jeg rotet litt før jeg fikk dette til, så derfor ble det litt sånn som dette her. Og så er det å sjekke resultatene. Først så setter vi selektoren til 0, da skal den oppføre seg som en vanlig adder, og det fungerer greit. Her har vi for eksempel 8 pluss, skal vi se, nei, det var ikke 8, det var 8 og 4, det er 12, og så har vi 13, og så 2, så det er 15, ja, det stemmer, det er en F, så dette fungerer, og jeg har testet alle mulige andre ting, så det fungerer alldeles utmerket. Så skal vi sette selektoren til E, og så velger vi at minuenden, det tallet vi skal trekke noe ifra, er større enn det som vi trekker fra, og det ser vi også i det rette resultatet. Her har vi 8 som trekkes fra, skal vi se, det er 8 som trekkes fra 2, så der var 2, ja, og det blir 6, så det gjør også riktig resultat. Så prøver jeg oss med en minuend som er mindre enn subtrahenden. Da har vi altså her 4, og så har vi 8 her, og 4 minus 8, det lærte jeg på barneskolen, var minus 4, og så får jeg ut C. Ups, hva har det gått galt her? Ja, det vi må huske er at når vi får ut negative tall, så får vi egentlig ut toers komplement, så da må vi ta og regne ut tallet sånn som det egentlig skal være, og da tar vi altså i heks, så tar vi altså 10, som betyr 16, og så trekker vi fra 12, og så tar vi minus, og så får vi minus 4, og da ser vi at denne her subtraktoren og adderen fungerer for det han er bygget for. Sånn, så renser jeg litt opp etter denne testen, sånn at jeg har noe som jeg kan bruke videre. Og det var det jeg hadde tenkt å si om en sånn subtraktor som vi lager ved hjelp av multisim.